For noen år siden så dukket det opp en frekk liten fyr her i Melvins manesje. Det var en liten apekatt som het Affe. Og i sangen om Affe, der trenger jeg hjelp av alle dere på en gang til å si Affe! Nei, jeg teller til tre, og så blir alle med. En, to, tre. Affe! Kjempebra! Men det var ikke mange voksne med. Tar vi en gang bare de voksne. En, to, tre. Affe! Sånn, ja. Sa du kaffe? Ja, det hadde vært deilig nå. Noen morsomme, noen flinke, noen dristige, noen pene. Noen kan stå i trapesen og vinke, og samtidig klø seg i øret med benet. Men en rar liten fyr i sirkusets telt er publikums helt. For Affe kan henge fra taket i halen. Affe kan plutselig bli borte i salen. Affe kan hoppe og sprette omkring. Affe kan gjøre de rareste ting. Affe kan ta direktøren sin hatt. For Affe er sirkusets apekatt. Hva som enn skjer i de sirkusets telt. Affe er sirkusets telt. Noen dyktige, noen rare, noen trylling på repertoire. Noen sjonglerer, og noen rir hester. Og noen kan lede et sirkusorkester. Men en rar liten fyr i det sirkusets telt er publikums helt. For Affe kan henge fra taket i halen. Kan plutselig bli borte i salen. Kan hoppe og sprette omkring. Kan gjøre de rareste ting. Kan ta direktøren sin hatt. For Affe er sirkusets apekatt. Hva som en skjer i sirkusets telt. Affe er sirkusets apekatt.